Vi har vært i HSSEQ-avdelingen, og der har vi blant annet jobbet med områdeberedskap, blitt med kjemikalie, vært med på øvelser, sikring. Vi har gjort mye spennende, litt praktisk også. Vi har vært ute hos Falck Nutech og fått prøvd å slukke brann med VR-briller. Vi har fått sett livbåtsimulator. Vi har vært ute og sett på helikopter, fått vært med SAR på øvelse. Enormt mektig, stort og flott. Og vi har blitt tatt veldig godt imot av både OEM og han, Morten, som er ansvarlig for safety her. Og generelt rundt i gangene, folk hilser og nikker. Absolutt, vi har fått en veldig god omvisning rundt på de forskjellige stedene her, og prøve å forstå litt hva det går i, og fått en innføring i hvordan de tar hensyn til sikkerhet her, og jobber med beredskap, og hvordan de jobber opp mot onshore og sånne ting. Så veldig mye spennende. Her har de sikkerhet i førstedet, og de tar alt på høyeste alvor, og alle stemmer teller. Det første vi fikk beskjed om at det her blir du straffet hvis du ikke spør spørsmål, og hvis du ikke kommer og sier fra om det er noe. Så det, vi får det, vi får lært av de beste her. Ja, det virker så et godt sted å få lære noe nytt om sikkerhetskultur og sånne ting, og få litt praktisk innføring i fagfeltet. For min del var det kanskje å se beredskap, beredskapsøvelsen i forhold til den teorien vi har hatt på beredskapsøvelser. Det var veldig lærerikt. Og generelt egentlig om sikring, forskjellige ting som vi ikke har hatt om på skolen, som er veldig relevante her. Det har vært en øyeåpner. Veldig kjekt å se at det er ofte vanskeligere enn det først ser ut som når du ser det på papiret, faktisk gjennomfører det i praksis. Det har vært utrolig lærerikt.